Hva er det du viser meg? Det er en som sover. Eller så ikke du bryr deg om. Han sover på å ha isolasjonsoppute også som dyne. Isolasjon? Ja. Ja. Har du hørt om Knauf? Jeg har hørt om Knauf med andre sammenheng, men ikke sett isolasjon fra dere. Nei, vi har jo et isolasjonsprodukt som er veldig brukervennlig. Dette er glasshullisolasjon. Den er brun. Det stusser du sikkert litt over. Ja. Hvorfor at verden er brun? Ja, ja. Når vi lager glasshull, så er den hvit i utgangspunktet når den kommer på samlebåndet. Ja. Men så skal den gjennom en herdom for å bli herda og binde sammen. Mm. Når den kommer ut av den, så er den brun. Ja. Sånn at vi valgte ikke fargen, men den kom helt naturlig. Ja. Men så kan du spørre, men hvorfor blir da den brun når glava sin blir gul? Vi har da nemlig brukt en teknologi som heter ekoseteknologien. Vi har utvinnet et bindemiddel som er plantebasert. Og det gjør at når vår kommer da ut av herdommen, så blir det den farven der. Når vi sprøyter på bindemiddelet, så er det da et helt ufarlig bindemiddel som ikke er tilsatt noe giftstoff, som gjør at det blir veldig brukervennlig og veldig behagelig å jobbe med. Så vidt vi vet, så er vi per i dag den eneste som har glasshullisolasjon som ikke er tilsatt giftstoff. Ja, jeg merker jo med en gang jeg tar i det at det er noe helt annet å ta i. Jeg vet ikke om jeg skal glide opp i ansiktet, men jeg kan faktisk knemme sånn litt da. Og det kommer i alle størrelser og... Standard dimensjoner, 50, 70, 100, 150 og 200 mm. Ja. Vi kjører også, kan du si, lambda-verdi 35, som tilfredsstiller kravene i dag i bygningsbransjen på TEK 17. Ja. Og går under fra 0,18-kravet, der er 0,18 til 0,22 i U-verdi. Denne verdien indikerer varmeisolasjonsevnen. Altså 35 watt er egentlig energien som brukes. Når du har en konstruksjon som er en boks som er 1 x 1 meter, så er det temperaturforskjell på 1 grad på hver side, ja. Så måler de energitappet over en time. Okay. Da finner du ut at det går 35 watt før det utjevner seg. Så da kan du gå på 37, så tar det 37 watt før det utjevner seg. Ja. Så du kan si at da er den bedre, for du bruker mindre watt. Ja. Det isolerer bedre. Ja, for jeg må si det er positivt. Altså sånn, jeg tar isolasjon hvis jeg har brukt noen andre produkter og sånn, så er det ofte det. Da må jeg ha handsker på, og det tetter seg fort. Og, men denne her var jo veldig fin å ta i da. Altså, nå er det en liten bit du prøver der, men jeg altså prøver en større plate, isolerer et hus og får liksom et helhetsinntrykk, så vil du få den samme opplevelsen. Så jeg anbefaler at du prøver det. Ja, ja, for oss håndverkere som bruker isolasjon, så er det anbefalt å bruke både maske og alt, og det skal du sikkert uansett, men du HMS, sa jo det at det er ikke noe giftstoffer i det. Nei, som på det er ikke tilsatt noe giftstoffer, nei. Sånn at du får et produkt sånn sett som er rent for det. Mm. Men altså, naturen har jo sine ting som følger med. Som ikke, det er lavd av sand og stein, glass, og så bruker vi plantebasert bindemiddel. I sand og stein så er det kanskje noe stoffer som ikke man kan få gjort noe med, men det er så lite. Men vi tilsetter ikke noe mer, og det gjør at produktet er så rent det kan bli i forhold til det. Og når du nevner det med maske, så er etter HMS så skal du bruke maske. Ja. Men vi har ikke på en måte kjørt produktet gjennom en testing og den biten i Norge. Nei. Sånn at HMS kan si at ja, du trenger ikke det på grunn av. Nei, ikke sant. Men det blir opp til hver håndverker å gjøre, men ja, men, ja, bruk maske selvfølgelig. Ja. Prismessig på isolasjonen noe, hvor ligger dere? Det vi får høre er at vi er prisgunstig. Ja. At vi ligger under det øvrige i markedet gjør. Så når du får et produkt, kan du si, som er ikke klør, ikke stikker, ikke lukter, veldig behagelig å jobbe med, og vi har den logistikken vi skal, og tilfredsstiller tekniske krav som vi skal, og i tillegg er prisgunstig. Hvorfor skal man ikke velge det?